Jeg heter Sigbjørn Gjelsvik og sitter i Finanskomiteen. Vi i Senterpartiet, vi tror på hele Norge. Og mens vi har en regjering som sentraliserer, som sørger for å øke forskjellene mellom folk, som sørger for å gi gigantiske skattelettelser til de som mest er fra før, så ønsker vi å gå motsatt vei. At den skal redusere avgifter som rammer vanlige folk. At den skal redusere skattene for folk med lave og middels inntekter. Og så kan de som er rike bidra noe mer til samfunnet. Det har de god rygg til å bære. Og så må vi sørge for å ivareta norsk næringsliv. I konkurranse med utenlandske aktører så må en sørge for å redusere avgiftene for norsk næringsliv, og sørge for å fjerne urimelige ordninger som legger til rette for utenlandsk import i for stor grad. Og vi må sørge for å være herre i eget hus, si nei til overstyringer fra EU, og sørge for at norske politikere er de som sitter i førersetet over utviklingen i Norge.